Nasken dundre, nå blir det pæren flotte med skjoldebeis her. Ja, det Paul prøver å si er at vi i humorserien Østby Rønning er ute på turné. Der får du blant annet møte Petter Solberg. Han er så lykkelig, han lagde seg en broda, en kona, en ikke litt traveling strawberries, fornøyden engelig.